folka, velkommen til en ny video. I dag så har jeg tenkt til å følge en trend. Jeg snakker ikke om Instagram styrer dagen min. Niks, ikke den trenden. Jeg snakker om jeg svarer på spørsmål som jeg helst ikke vil svare på. Er det den heter? Ja, ikke. Uansett da. I dag skal jeg svare på litt spørsmål som kanskje er litt grann ukomfortabelt å snakke om. Jeg har sett at det er flere som har gjort det. Sara Høydahl blant annet, Amalie Olsen. Så det er det jeg skal gjøre i dag. Mamma, hvis du ser på, bare drit i det. Kutt ut med en gang. Og mamma, hvis du fortsatt ser på, selv om jeg har sagt at du ikke skal se på, så vil jeg absolutt ikke ha noen samtaler om disse tingene her i ettertid. Bare så du vet det. Nå er det advart, jeg bare sier det. Jeg spurte dere på Instagram om dere hadde noen spørsmål, og jeg har fått inn massevis av spørsmål. Altså, uansett hva det er da, hvis jeg trenger råd eller et eller annet ting fra dere, så skjer det på Instagram. Yes, men når det er sagt, så tenker jeg vi bare setter i gang. Har du noen gang hatt sex? Jeg er 22 år, og jeg har hatt to kjærester i livet, holdt jeg på å si. Så ja. Jeg har hatt sex. Det er det folk gjør. Det er helt normalt. Hvordan går det med kjærlighetslivet? Som dere vet, jeg tuller jo masse med kjærlighetslivet mitt, holdt jeg på å si. Og det er jo ikke uten grunn. For jeg har jo et elendig kjærlighetsliv, om jeg skal være ærlig. For det første, det er ikke noe jeg trenger det ikke. Men for det andre så er det fordi at jeg bare orker ikke noe dritt. Jeg orker ikke at folk skal være sjalu, eller at jeg ikke kan gjøre det jeg vil. Og jeg orker heller ikke å drive og dra på masse dårlige dater og sånn, for jeg synes det er så kleint. Da blir det til at det liksom er litt action da, for å si sånn. Men sånn er det. Altså, jeg har tenkt å komme meg ut av det skalet mitt, holdt opp å si. Hva er din største frykt? Altså, jeg er veldig redd for edderkopper, men det er liksom ikke det som er min største frykt. Min største frykt er vel egentlig at noen i nær familie eller nær vennekrets dør. Fordi da blir jeg, det er min største frykt. Fordi altså, det siste året så har jeg opplevd bestefaren min og en familievenn som døde. Og det er utrolig trist. Så det er det jeg er mer og mer redd for. Nå tenker jeg sånn, shit, det kan liksom, det kan skje. Det ble veldig mørkt, kjenner jeg. Hvorfor har du fortsatt ingen kjæreste? Det er fordi jeg suger. Neida, det er fordi jeg suger til å prøve å få meg kjæreste. Dette er det desidert mest stilte spørsmålet. Når mistet du jomfrudommen, og føler du at du mistet den til rette person? Og jeg mistet jomfrudommen min da jeg var 16 år, og det hadde jeg med min daværende kjæreste, som jeg hadde i 2,5 år nesten. Så jeg føler at det var til riktig person. Det var liksom i trygge omgivelser, og det var veldig fint og greit. Og jeg føler absolutt at det var en bra person å miste det til. Har du noen gang tenkt på å slutte med YouTube? Nei, jeg har aldri vurdert eller tenkt på, skal jeg slutte med YouTube? Det har liksom aldri streifet hodet mitt, fordi jeg synes det er utrolig gøy. Selvfølgelig så har det vært tider hvor jeg har vært mindre motivert, eller at det er stress og alt mulig, men jeg har aldri liksom tenkt at jeg har lyst til å slutte. Hvis det går litt tid mellom når jeg poster videoer noen ganger, så er det ikke fordi jeg vurderer å slutte. Altså, man har andre ting her i livet også, og jeg går på skole i tillegg. Hvilket prevensjonsmiddel bruker du? Jeg bruker p-piller. Jeg har gått på det i sånn, ja, siden jeg var 16, faktisk. Og jeg har faktisk merket at jeg får mer vondt i magen, sånn mensensmerter, hvis jeg ikke går på p-piller. Og snakk om mensen. Hvor gammel var du da du fikk mensen? Jeg tror det var sommeren til 7. klasse, så fikk jeg mensen, og jeg syntes det var dritflaut, husker jeg. Og så husker jeg, fordi jeg startet med bind. Jeg visste jo ikke hvordan man skulle bruke tamponger, ikke sant? Så jeg hadde kjøpt meg en pakke tamponger, tenkte jeg, ja, jeg må jo lære meg det jo. Jeg dyttet denne tampongen akkurat som en propp i åpningen, så tenkte jeg, ja, det er den inne. Da gjør det dritvondt, så jeg gikk rundt som om jeg hadde bæsjet på meg, og bare sånn, oh my god, det her går ikke, jeg kan ikke bruke tamponger. Så gikk det kanskje noen måneder, og så var jeg hjemme hos en venninne sammen med noen gutter, og de guttene begynte å lese på en sånn tampongpakke. Og der leste han bruksanvisningen, som er at man skal dytte den så langt inn du får den. Tenkte jeg bare, ah, er det sant? Men da fant jeg ut av det, og da kunne jeg begynne å bruke tampong på ordentlig, sånn at det ikke skulle gjøre vondt. Så det var litt av storytime der. Hvilken konfirmasjon tok du? Kristelig eller borgerlig? Jeg tok kristelig. Jeg tok borgerlig, eller humanetisk, som det nå heter. Fordi jeg er absolutt ikke kristen i det hele tatt. Så det hadde vært helt feil for meg å ta kristen konfirmasjon. Jeg er ikke døpt engang. Har du vært gravid? Nei. Og hvis jeg hadde blitt gravid, så hadde jeg tatt abort. Det er ikke alle som synes det er greit og alt mulig sånn. Helt greit, folk har sine egne meninger om det. Hvordan ser drømmemannen din ut? Jeg er egentlig ikke noe sånn fast bestemt på hvordan personen skal se ut i det hele tatt. Det er egentlig helt samme for meg. Det eneste som er dritviktig for meg da, som jeg har funnet ut av, er at personen må være morsom, og personen må være hyggelig, og personen må være litt sånn selvstendig da. Jeg må ha en som har litt ting å gjøre på fritida,
ha nå. Når startet du med sminke? Jeg startet med litt mascara. Av og til, sånn kanskje en gang i uka, sånn i slutten av 6. klasse. Og så i 7. klasse startet jeg liksom, der startet vi. Hvordan jeg sminket meg da? Var ikke helt sånn som 7. klassinger sminker jeg nå, for å si det sånn. Det var ganske fæle greier. Så vi snakker ikke mer om det. Kan du lage en svarer på rykter om meg selv video? Det har jeg også sett at det er en ny trend som går. Jeg har egentlig tenkt at det er jo litt morsomt å lage. Så hvis dere har lyst til det, skal lage en svarer på rykter om meg selv, så skriv det gjerne i kommentarfeltet. Hvis dere har noen rykter om meg, så spar på de, og kom med de når jeg spør om det på Instagram. Hvordan er det å være kjendis? PS, elsker kanalen din. Tusen takk. Jeg definerer ikke meg selv som kjendis i det hele tatt. Kjendis, da er det liksom, det har vært mye på TV, du blir invitert til liksom kjendisfester, alt mulig sånne ting. Jeg er ikke der i det hele tatt. Jeg blir ikke invitert på noe som helst av kjendisfester, for å si sånn. Jeg vil heller kalle meg en YouTuber. Har du lyst på barn? Ikke for øyeblikket, og det er nok lenge til det kommer til å skje i så fall. Først og fremst må jeg ha noen å ha barn med. Og så vil jeg ha opplevd liksom mer av verden og levd livet litt mer før du blir støkk med en unge. Ja, jeg kommer sikkert til å ville det etter hvert i fremtiden, kanskje. Men det er lenge til. Er du fornøyd med kroppen din? Nei, det er jeg ikke. Jeg har lyst til å trene mer, jeg har lyst til å spise sunnere, og jeg synes det er litt fælt å være ute og bade med venner, for jeg føler meg skikkelig heit og dust. Det er jo skikkelig fælt å si det, men det er sant. Men jeg har lyst til å prøve å gjøre noe med det. Det er bare meg det går på. Altså, jeg må bare sette meg et mål og bare stikke med, ja. Jeg må bare få, ja, jeg må bare gjøre det. Har du gitt en blowjob før? Ja, det har jeg. Har du noen gang tenkt at du kanskje er lesbisk? Greia er at man vet aldri, tenker jeg. Og jeg personlig har aldri testet ut noe annet enn liksom å kline med jenter. Jeg har liksom tenkt at, tenk om det. Men jeg vet at jeg ikke er lesbisk, fordi jeg liker gutter, og jeg tenner på gutter. Men om man er bifil, det vet jeg ikke, for jeg har ikke testet noe med en jente. Enn så lenge, så er det gutter jeg liker. Men jeg kan ikke si at jeg er 100% sikker, fordi jeg har ikke testet. Jeg liker i hvert fall gutter. Hvordan kjenner du egentlig Stian Staysman? Det er veldig mange som lurer på hvordan jeg kjenner han. For jeg kan jo fortelle hvordan jeg kjenner han, og det er når jeg var 18 år, året før jeg var russ, så begynte jeg og Tix å følge med hverandre på Instagram. Og så var jeg med han på Romerikstreffet, som er et russetreff i Romerike. Han spurte meg om jeg hadde lyst til å være med, og jeg bare, ja, ja, kjempekult, veldig gøy. Så ble jeg med der, backstage, og der var også Stian, Staysman, og et par andre artister. Jeg snakket litt med Stian, ikke veldig mye, men den sommeren der da, 2014, så var jeg også med Tix. Han var da DJ'en til Staysman & Less. Så da ble jeg med de på noen sånne konserter da, noen steder i Norge. Og da ble jeg kjent med Stian, og via der igjen så har jeg blitt kjent med masse flere folk. Så det var sånn det skjedde, og det er egentlig det. Er du komfortabel uten sminke? Svaret er enkelt og greit. Nei, jeg er ikke det. Jeg skammer meg litt over det, at jeg ikke er det. Og jeg synes det er skikkelig dritt at jeg ikke er det, og jeg har lyst til å være det. Og jeg jobber med saken, men jeg er det ikke. Og nå på sommeren og sånn, når man bader, og både at jeg ikke er for komfortabel med kroppen min, og at jeg ikke er komfortabel uten sminke, så synes jeg det er alltid litt sånn, når jeg er med venner på stranda og skal bade og sånn, så synes jeg det er litt sånn. Men jeg har blitt flinkere, så jeg tør å gå uten sminke blant vennene mine, altså jentevennene mine. Jeg har gått på uten sminke til butikken noen ganger. Altså for dere kanskje, så høres det ikke sånn, hallo, langt dette, det går jo helt fint. Men for meg, jeg synes ikke det er så gøy da. Men jeg jobber med saken som sagt, og noen ganger bruker jeg mindre sminke enn andre, og det er for å liksom tilvenne meg og prøve å bli komfortabel med det. Uansett, siste spørsmål. Skulle du ønske stjernene dine var litt eldre? Altså, noen ganger så skulle jeg ønske at noen var eldre, fordi det er ikke alle som skjønner humoren min, det er ikke alle som skjønner ironien min, og hvis jeg lager en video som blant annet når jeg var med Dennis, så hadde jeg side eller shotte, så er det liksom, jeg vil at det skal være greit, at jeg ikke må liksom hele tiden si, det her er fordi det er voksne, ikke bare fordi folk blir sure, og folk synes det er, ja. Jeg vil liksom kunne bare legge ut det jeg vil, og jeg er 22 år. Men, jeg har også, når jeg var på Starenfestivalen nå i sommer, så var det kjempemange som kommer til meg, og det er folk som er over 18, folk som er på min alder. Og det er dritgøy å se at det er faktisk eldre folk som ser på også, ikke bare 14-åringer, ja. Men ja, så fasiten er egentlig bare at jeg er fornøyd
Og at jeg gjerne skulle ønske at de eldre stjernene mine kanskje var litt mer aktive. Dere som er 12, 13, 14, hva det nå enn dere er. Jeg digger dere, og jeg er kjempeglad for at dere liker videoene mine. Uansett om noen av de tingene er litt mer voksne, eller noen ting er litt mer barnslig. Det er bare fordi jeg personlig er barnslig. Så bare er jeg glad for at dere la meg være meg og legge ut det jeg vil, og det er jeg veldig glad for. Jeg er vanligvis aldri så ærlig, holdt jeg på å si, og ikke på nettet liksom. Men det var jo litt gøy å prøve ut dette også. Hvis dere likte det videoet her, så trykk tommel opp, da blir jeg veldig glad. Kommenter gjerne en tilbakemelding om dere vil at jeg skal, ja, jeg vet ikke, ha mer litt sånn personlige greier på kanalen. Yes, det var det jeg skulle si. Greit, fint. Greit, fint. Ha det bra. Ha det. Og så kan dere forresten sjekke ut de videoene som vi ser på siden her. Fordi det er ganske masse bra greier der. Kanskje, hvem vet. Og det er kjempevanskelig å holde på forresten. Men det er bra. Greit. Men sjekk ut de videoene da. Det er gøy. Ok, greit. Ha det bra. Ha det.